Emma Børn. Min favoritt energidrikk. Kjøre den gamle veien tydeligvis siden det hadde vært ulykka. Bilen så jo helt knust ut. Stakka folk. Fra Moss så det 47 minutter igjen til vi Sverige. Jeg gleder meg. Da var vi fremme. Det sykt godt fint vær. Jeg tror det 59 kjøper ikke det. Jeg har det krøllen litt av det. Kebabkrydder. Har de kyllingkrydder? Ja. Er det den? Ja. Nei, det skal være bilde av kylling, tror jeg. Og jeg skulle fire pakning. Ja. Åja. Derfor jeg også skal, jeg skal bare ha to, jeg. Med sletene da. Ja. Jeg har faktisk brukt opp nesten 3000. Jeg trodde jeg ikke skulle klare det, men jeg har faktisk klart det. Vi må ha litt kveldsmat. Nuggets med søt sursaus. Og varm, og varm. Åh, nom, nom, nom. Åh, fy faen. Ja. Det var flott å plaste det. God morgen. Vi må starte frokost. Jeg har ikke fordi frokosten starter. Åh, jeg er varm. Håret mitt ser pyton ut. Heller ikke du som slipper å greie håret ditt. Hva er det for timmer ennå? Ja. Du er ingen folk. Nei, men jeg holder bare håret. Ja, jeg trodde det. Dette må være den beste pizzaen jeg har noen gang smakt. Og bacon, løk, kjøttdeig, ikke det?
Skål. Jeg skal være parasitter. Og jeg gleder meg. Se opp. Jeg er så svag. Ja.